I dag er det første skoledag for meg. God morgen, håper du får en fantastisk dag. Husk at du er verdifull, du er fantastisk. Det betyr utrolig mye, husk det. I dag skal jeg starte her, og det blir utrolig spennende. Men jeg må kjøpe litt klær først. Nå har jeg pakket sekken, og nå går jeg til første skoledag. Så gøy. 9.47, tror jeg. 24. august. Og jeg gleder meg og gruer meg til første skoledag. Det blir spennende. Da er jeg her igjen. Det blir spennende. Da er første skoledag fullført. Jeg snakket ikke med så mange, men ja. Det var gøy. Men først så tenkte jeg bare, å, dette gidder jeg ikke. Men nå tenker jeg skal klare det. Så ja. Og nå er jeg hjemme, og nå skal jeg ta også... Wow, den var ikke... Og nå skal jeg ta også... Finne Alicia. Hei! Hei, Alicia! Hei, bror! Hei! Nå skal jeg ha pannekake, Nutella og banan. Sånn. Mm, det var veldig godt.